Nu har vi fått høre fra Erling at det står stille når det gjelder digitalisering av administrative prosesser I bedriftene. Og vi tenker jo både IKT Norge og Visma at det en sammenheng mellom hvor flink man til å digitalisere sine egne administrative prosesser og hvor flink man rett og slett med digitalisering og teknologisk fornyelse generelt. Fordi hvis man ikke har ordene på sine egne systemer, oppdatert med sine egne systemer, så man neppe god nok til å tenke gode kundeopplevelser heller. Så da har jeg lyst til å spørre Magnus Stue først som representant for Næringsdepartementet. Hvordan oppfatter dere situasjonen? Dere enige I dette bildet at vi har en utfordring med teknologisk fornyelse I næringslivet, og kanskje særlig I små og mellomstore bedriftene? Det korte svaret på det ja, vi har en utfordring. Og det også bakgrunnen for at vi nedsatte Digital 21, som leverte nå i en rapport nå I august, som gir I regjeringen 64 råd om hva vi bør gjøre videre, som vi kommer til å følge opp. Den rapporten går jo først og fremst på hva utvalget mener at staten bør gjøre for næringslivet, så skal vi følge opp den på en god måte, men det klart næringslivet selv har jo også en jobb å gjøre. Hvis jeg husker riktig fra rapporten, så sier den at 7 av 10 bedrifter ikke har tatt grep for å møte digitaliseringen, og det klart det er en utfordring. Jeg for så vidt ingen filosofisk motstander av at man tar harde grep dersom det nødvendig, og dersom næringslivet ikke får dette til selv. Samtidig så mener jeg at vårt utgangspunkt som politikere bør være at bedriftene selv vet best hvordan de skal drive bedriften sin, og politikere bør være, de bør I hvert fall ha veldig gode grunner før man går inn og styrer på den type nivå. Olav Samuelsen, du har jo tatt på det ansvaret å representere de små og mellomstore bedriftene. Og har vi et problem, og bør på en måte samfunnet gjøre noe med det, myndighetene gjøre noe med det, eller bør bedriftene finne dette selv? Altså, I det vi har sett I dag, så opplever jeg ikke det som spesielt alarmerende. Jeg synes ikke det et kjempestort problem at vi har gått fra første til fjerde plass I verden på digitalisering. Vi som har levd en stund og vært med på internettrevolusjonen og så videre, har sett at det liksom være first mover, ikke alltid nødvendigvis det viktigste. Det vi vel ser at denne type økonomi, som alle denne type kvantesprang for det digitaliseringen, kommer til å være et paradigmeskift som internettinnføring var det for 25 år siden, eller når det var. Og det kommer på mange måter av seg selv, I den forstand at leverandører kommer til å utvikle produkter og tjenester som kommer til å bli etterspurt. Ja, Geir Polstad, du representerer kanskje de små enhetene I samfunnet. Hvorfor henger de ofte etter I teknologisk utviklingen? Nei, de fleste bedrifter I Norge jo små, og de fleste kommuner I Norge små, og det vel litt av forklaringen på talet her. Jeg må si, jeg virkelig ikke bekymret. Jeg tror det mye som en kan gjøre, men jeg opplever at det en veldig vilje til å omstille seg I næringslivet. Så jeg veldig kritisk til at vi skal gå inn og lovregulere for eksempel hvordan to bedrifter gjør opp en betaling seg I midler. Det mener jeg at det skal Stortinget holde seg unna. Jeg jo helt sikker på at den dagen småbedriftene ser at dette kjempebra for oss, så tror jeg for det første de vil gjøre det, og hvis de innser selv at de ikke klarer å gjøre det, så tror jeg de kommer til oss og ber oss om å gjøre det, og da skal vi vurdere det. Øystein Moan, nå har to I panelet her, Pollestad og Thomsen, de har sagt at de ikke bekymret. Kanskje du kan ta på deg og være litt bekymret som en del av vertskapet her? Ja, vi som har drevet næringsliv ganske lenge, har jo opplevd at det kommer stadig nye kontrollerende tiltak fra staten. Det stadig flere ting som skal rapporteres, og jeg har ingen illusjon faktisk om at politikere fra noen partier I Stortinget faktisk greier å gjøre det enklere og fjerne kontrollerende tiltak. Men jeg tror vi skal skille tydelig på hva kontrollerende tiltak og forskrifter, og hva standardiserende. For eksempel det at vi tross alt har standardisert at vi kjører på høyre siden av veien I Norge, en ganske stor fordel at det stor enighet om det.
Og da fyrvesenet ble innført, så måtte staten ta grepet og sette opp fyrlykter og bestemme at grønn sektor betyr det, og rød sektor betyr det. Akkurat med faktura så greier, ser vi at det en sterk korrelasjon mellom bedrifters størrelse og lønnsomhet og bruk av e-faktura. De store har tvunget igjennom, og de mest lønnsomme har tvunget igjennom. De små sitter og fortsatt surrer med masse manuelt arbeid, bruker dyre regnskapstjenester også. Du representerer den bransjen her, du ser også det, at mange små regnskapsførere sitter og overfakturerer egentlig kundene sine, for de sitter og flytter papir i stedet for å automatisere. Så på noen områder så må faktisk staten skape standarder. Det har vært gjort innenfor telekom, det har gjort innenfor lønnsinnberetning, og hvis man gjorde det samme for fakturering, så ville man på en måte tvunget gjennom en besparelse for også de små bedriftene. Man ville skapt et like spilleforhold, og man kunne sørge for at alle sammen tar del i de fordelene som standardisering innebærer. Det finns også masse andre oppgaver da, som kan automatiseres, for eksempel momsavregning, som et stort område for mange bedrifter. Dette kunne faktisk gjøres som en statlig clearingsentral. Hvis alle fakturer var elektroniske, så kunne det selvsagt gå en kopi til staten, og staten kunne sentralt gjøre hele momsavregningen. Spart enormt med arbeid, i tillegg antageligvis tatt liv av kanskje noen titals milliarder i momsvindel og fakturasvindel. Jeg tror mange tenker at det er et felles ansvar det å modernisere samfunnet vårt. Så tenker jeg litt sånn til det som han Øystein sier om dette med standardisering. Hvis vi en gang i tiden når det gjelder elektroniske fakturer, vi ser at det går for sakte. Alle sammen er enige at det går for sakte. Alle sammen er enige at det er et enormt potensial å hente der. Da tenker jeg litt sånn, for jeg har vært uenig i at vi skulle lovpålegge EUF-fakturering. Men jeg har faktisk talt endret standpunkt for det at det går for sent. Og da tenker jeg, kan vi ikke gjøre sånn som vi gjorde med kvinnekvoteringer når det kom for lite kvinner inn i næringsliv og styre og stell? Kan vi ikke kvotere inn EUF-faktura i en midlertidig periode for å få fart på toget? Jeg tror det kunne hjelpe veldig mye. Sier du det til Sandra? Jeg hadde bare lyst til å kommentere litt på det Øystein sa i forhold til bransjen, og at veldig mange, ikke oss, i bransjen sitter og fakturerer seg og flytter på papir. Jeg har tiltro til at norsk næringsliv får øynene opp for hvem de bør bruke som sparringspartnere og støttepartnere og regnskapsbyrå. Det gjelder oss. I Amesto er det ingen som får spørsmål en gang om de vil bruke EUF-faktura. Det er standarden vår. Alt de kommer, når det kommer til oss, så setter vi sammen en pakke med dette er best practice, dette er det du skal ha. Og jeg tror jo på sikt så vil jo dette vil dø ut. Det vil tvinge seg fram. Det ingen små bedrifter som sitter og betaler for mye over lang tid. Og dette er viktig, det derfor denne debatten her. Gjør oppmerksom på hva mulig der ute. Og jeg tenker det setter man i gang med en lovpåleggelse av faktura, så hjelper man næringslivet med å hjelpe og tvinge de aktørene som enda ikke har kommet i gang innen min bransje og innenfor andre bransjer. Og det tror jeg et kjempe samfunnsnyttig. Den enkelte bedriftsleder i en bedrift med 4 ansatte eller 2 ansatte, det går ut over ferien til han eller henne hvis ikke det er produktivt nok eller lønnsomt nok. Det går ut over familien, det går ut over venner, det går ut over hele privatlivet til den personen som driver dette. Så han eller hun har alle insentiver i verden til å gjøre ting så produktivt og gjerne så digitalisert som overhovedet mulig. Hvis han eller hun ikke på en måte har oppdaget de fantastiske mulighetene som ligger i Visma eller Amnesto, så er det fordi Visma eller Amnesto ikke har på en måte klart å markedsføre og fortelle han eller hun hvor mye lettere arbeidsverden kan være. Og det mener jeg er deres oppgave. Det er slik et økosystem i næringslivet bør fungere. Det bør ikke nødvendigvis reguleres fra Stortinget og regjeringens side. Som sagt, den enkelte næringslivsleder med 4 ansatte, 9 ansatte, 15 ansatte er ikke tjukk i huet. Den gjør det som er mest lønnsomt og mest fornuftig for han eller henne. Og da er det opp til den enkelte leverandør eller utvikler å fortelle han eller henne hvordan han kan bruke dette. Så når du sier at det mangel på kompetanse hos den enkelte kunde, ja vel, men da er det opp til den enkelte selger å opplyse han eller henne om dette. Jeg har vært selger selv, og sånn må det være. Det viser seg at hvis du sender en faktura til en forbruker rett inn i nettbanken, så er det kun 0,5% som går til inkasso. Nesten 90% av fakturene betales på forfall.
sender du en papirfaktura eller enda värre en PDF I en e-mail så går faktiskt hela 5% av fakturorna till inkasso. Ja, sagt och säkert så kommer vi nog säkert till e-faktura, men det kan hända att vi kommer många år efter en del andra europeiska land. Och vi får inte tagit del I de gevinsterna så fort som vi ellers kunde gjort. De momentene som kommer fram her viser hvor viktig det at vi digitaliseres hele tiden, at det utrolig store fordeler og utrolig store produktivitetsgevinster med det. Og derfor så blir det litt for passivt, synes jeg, hvis vi bare skal vente på at dette går seg til av seg selv. Det kan vi ikke gjøre. Og så tror jeg at vi må ta aktive grep, vi må bruke både pisk og gulrot I årene fremover, og forhåpentligvis ikke så veldig mange år fremover, sånn at vi får rett og slett alle over på e-faktura, at vi får alle de gevinstene. Som vi snakker om her. Vi skal runde av det hele med to kjappe spørsmål, både til panelet og til salen. Går digitaliseringen I næringslivet for sakte? Kan jeg få en hånd I været, de som enige I det, I panelet? Går for sakte. Ok. Da har vi tolker det som at du var ikke enig I det, det var en mot deg. Går digitaliseringen I næringslivet for sakte? Hånd I været. Ok, stort flertall der også. Og så neste spørsmål, det blir mer krevende, tror jeg. Skal vi innføre obligatorisk e-faktura for næringslivet? Ja, en hånd I været. Ok, så da vi antagelig 3-3 der. Hva salen der da? Ja, en hånd I været. Det flertall I salen jo, det flertall I folket. Ser du det, Magnus? Takk skal dere ha.